Ja, så færer vi videre, vi har som evnen om enklene, og vi tar hese høvespartene, enkler gods, og tar fallende enklene, etla enkler satans. Og vi hittar etter engeløykene, tja enklen gods, og i mån til, tar fallende enklene. Enkla gods leser vi, tar tilbya Herren Jesus Kristus, leser Hebreerbrevet 8:6. Og vi vil begynne om ikke å tilbya enkler. Jeg minnes da Jesus ble frøstaver, og Satan yngste han skulle tilby han, da sier han, øyne Herren godtun skal tilbya. Men her vil så bøynnes nevnt at vi skal ikke tilbya enkler. Så det som enkler godt gjøre, vi kan si ut i dagliga, og råkner vi menga mer enn vi gjør færre om. Og til dette vi verger, i Daniel kapittel 3 og Daniel kapittel 6, tver imiske hendinger i kapittel 3, og vi så 4 vimmenner av Daniel. Daniel kastar i eldsånden, og ta vera bjergeir, og ta i så det hitje eldsånden, da så det her en eigamær. Og ta hitja i Daniels bok kapittel 6, og vers 3, tar det heter at Daniel akhartor, og tvattri leivebøl, tar snutt kongen til å gjøre seg lovene, meste mennesker Daniel. Men ta sier Daniel at Herren sendte ønskesøyn og let munn leivene atter. Så det har ikke gjort mer. Så vi sier at enklene en oppgave som tar gjøre nekv til å verge bøtengods, verge okkur. Og jeg visste ikke at kanskje flere tikkene har opplevd vernt. Ångte sier vi så, her var jeg heldig, var det ikke så heier vi helt gale. Og så kom det også, hva var det som akkurat ble så? Og da jeg også måtte ekne lov, så også er verlig ångketøy, så er jeg samførder om at det har vært enkla verja og pjoi. Men så er det en oppgave som enklene har. Og Hebreerbrevet 8:14, så er det nevnt nekra ferier, at det tar det tjeneste. Det er sendt ut for akkurat skuld, for alt godsbøten. Og så synes jeg at Øysten i Apostelen 22, her en angelen som kommer og styrker Paulus. Tar og i ildvekre, skipet for å genge borster, og vanlig til skip ganger borster, så mest det at han skal, jeg som fører alle mannen først. Men en angel åpenberer seg for Paulus og sier at to er bjergaver, og som gav, og så gjør vi der alle mennene ombord av træt. Så Paulus først og største mannene og sier til skipet for færrest, men vi var bjergaver. Så tar styrstja, og det er også som er styrstja, jeg har nevnt lykka, det er også som Herren Jesus til hvordan jeg leser med enkler samband i Herren, at en angel kunngjør det framan undan, ja først om Johannes og døyperen, og så om Herren Jesus for Maria, og så tar han hver føtter, da var en angel av marskene for Hirnon, og så er sånn her skærene og enklene som sang, og så er det Herren at har han så i Orsdageren, skal se man struttest i bøn, er noen krossfester, at har man angel og styrst i han, og så er det enkler, ja, så det er samband i Herren, som var så vi grøvene, og angel kunne gjøre vel støyne fra, og vi kunne helt av fram. Så tar verja, og tar styrstja. Vi leser også når enkler tar løysa, eller bjerga, Apostelen 5. Her er lærersvennene som setter faster, og angelen frøyer der ut. Og vi leser også om Peter, at han vil sette faster, og Jakob var drypen, og nu helt det rådes at nu skal han ordentlig gjøre bort Peter i øysene, med drepa han. Men kvart, en angel kommer, og vet ikke Peter, lunsjen faller av, og så gjør han vil frøyer ut. Så tar løysa, og tar bjerga, og vi tar inne oss når vi tar tjena. Mattias 4:11 her til Herre Jesus, som vi først av, og han er ikke etter i 4 dager og 14 nætter, og han hungrer til endan, og han så ikke at Satan her først av, og så kommer englene her og tant og hånd. Englene
løye øsne. Apostlenes kapitel 8, her er det Filip, som er en enkle, vi løyter inn av veien til Hirmannen og til Kandakedrottning. Og så løsner kommer Hirmannen til Kandakedrottning at høyre evangeliet, og han blir frelst. Så ikke øsne Salmon til tro, og ikke at har fremja vilja gods. Så hette neka er tog som så ikke om enkla gods, og det positiva arbeid som tar gjøre. Og en hatt så kommer godt bare vente til den hesene høtte til det kommer til fallene og enklere. Men en for hittet synder på det, så fallene og enklere, vi så ikke at det er två balkar av fallene og enklere. Vi tar fallene og enklere som fallner og fralser, og tar vi sier fralser, og vi tar seg om styrkjene til fallen og enklene, så det akkurat som får man undan til alt underlagt gode og hans måte. Men til fallen og enklene som fralser til at har kunnet flytta seg og virke i sånn motstående og fylle Satan i etter. Og så leser vi om fallen og enklene som lunsjeier. Det leser vi om i 17. Petersbrev 2:4 og Esbran 6:12 og Judas vers 6. For hittar synte nærre på at for Judas som har løtt da. Men jeg leser at god ordet jo ikke enkelt til det synte av, men startet harmonier i avgrunnene, og gav der opp at sitte fastere i Hetland Myskosins til det om. Så taler han om noen enkler som sitter faster i Hetland Myskosins i avgrunnene, og bojer etter sin døme, men tar ikke fruer, tar fallner, men tar ikke fralser til å flytta seg rundt og gjøre nækka. Tar sitte bundner. Og så kommer spørningen i samband med det, men hva er oppråden til at det, hvordan begynner jeg til? Og skriften gloppa dittnar for nøkken av hesson. Vi er inne i Lucifer, som er Satan. Vi leser i Jesajas 8:13 at han dagen han var skaptor. Og vi leser sånn om hendan salvia keruben, som han var Aren. Til så vart innsiklens vel fyrskipet av bygningsfotler av visdomme og fullkommende vekerløyke. Dette er grøye fra Lucifer. Den er lysande morgenskjøtten. Han var salva av keruber, så vidt han nevnt. Men så hender dette her. Hjertet tøyt, hukk måa i seg av vekerløyke tøyne. Vi ljøma tøyne forkomst du visdomme tøyne. Jeg kastet det til gjerrer. Nei, at du fast av himmelen lysande morgenskjøttene. Og Jesajas 14:13 Tu vart han som sier hjertet tøyne. Jeg skal få opp til himmels. Høgt over kjøttene god skal jeg røyse ha seg til mot. Og så lever det syndrom til neste verset. Jeg skal gjøre med henne haksta lykan. Det er bare for å vise deg hva. Også som er til fall Lucifer. Og som er opprunnen til Satan. Så dette viser dere også at enklene har sin egna vilja og tar av ape for sin avgjør. Tar kunne velja skøyft. Og Satan er han som gjør opprøst. Satan var ikke ensam til angel, vi kom atter til det. Han gjør opprøst, men han drev nekra vissar. Men navnene til Satan, jeg husker nå, vi tar vi til at navnene til Satan, at det for øyne lyser fyr i okken hans virkesøkje, og hvert og i enkler hans herre, altså demoner, hvert har gjør. Satan mestjer motstå med vår, hætare og akær. Djevelen, og nå tar jeg om til navnene som Satan hever i skriften. Djevelen, som er et av navnene hans herre, og dette er navnene som lyser hans herre fallen og støv, sånn som han er i det. Djevelen tar mestjer utspittlere, akære og vittløyere. Og i Åpenbarelsen 20 her leser vi det han akærer okkon, det og natt. Og så gjør.
et annet navn som han hever til Beelzebub, Beelzebul der, høvdingen over ytlån anton, etla demonen. Det har leset om i Marskos 3:22, Matteus 12:4, det sier, det har skriftlagt om han, til Jesus reker han ytlån anta ut, og så også at det er bare tog han hever høvdingen over ytlån anton, og det er jo Satan. Og et annet navn, mester Belial, og til et år beskrivende, eller heter at nøytelig kan ikke nøytes til nækka godt, eller til bare ringt. Mester til året. Eller til navnet. Og så synes jeg et annet navn nevnt. Først i Johannes brev 2:14. Hin ytle. Eller tøtningen hin ønte. Og så leser vi et annet avhørs navn til Satan. Det er at høvdingen i hesen heim. Det er høyde som Satan hever. Og det leser vi det flere støvån. Atter her tar Satan frøst av Jesus, da viser han honom at rujtje heimsens og dårdena og sier, alt dette skal du få, du vil tilby han med. Også dykken, han bjøver Jesus til som han var høvdingen i ivr. Og han er også goderen til hessen heime, så tar vi hoksa om hentan heim, hoksa vi om det politiske skipene som er i sånne heime, allt det politiska forretningsliv, allt det i sånne heime som sånne heimen diskar gonger på i, det er det som er hessen heimer. Det er her i Satan er høvdingen, og det er han som er goderen i hessen heime. Og goderen tja hessen heime, tja som menneskene. Og vi så ikke at Satan er også høvdingen over hervalden i luften. Og her tar vi om det enda hervalden. Og det leser jeg om i Efesos 2, og et annet navn som man har til den gamle ormeren, åpenbærelsen 12:9 middel annet. Og ja, alltid vi slipper her sånn her. Så er det en sånn navn som man har trætt i Drekjen, åpenbærelsen 22, og hin ønte, 1. Johannes brev 5:18. Men også Angel Josens, også det kan Angel Josens. Leser han kan jo skapa seg om til Angel Josens. Så han elskar dette at lumpa, bedreia, snuita og vittløya og alt det som navnene sier om han. Og om det så skapa seg om som Angel Josens og jeg suttja så snar ut og snar etfer, så gjør han til for å få så en ønskap i jøkken og sin avvirska. I hans 8:4 vil lesa vet at han er feir liknaren her. Han er mandrapare fra opphavet av. Bøyna veien var han en mandrapare. Og 4 Petrus sier såles når 5:8 at han ganger som en brølande leiva av vita hver han får gløpt. Så han er ugen. Og ja, men den brølande leiva som er svank. Og han var også kallet for Herre Myskosins og Jesenheim. Så vi sier her navnene lyser også hans her engeløkere, virksomme, tja hånden og atlan hans her enklån og taimen som tjener hånden. Og vi er sinter vi opprunner enn om vi skal falle noen enklene her. Hvordan er så støvann til Satan i det? Hva kan Satan? Hvordan lengt slipper det han? Vi leser til at Satan hever etgang til å ha seg til gods enn. Og det er for å enda enn det. Men han hever etgang til å ha seg til gods. Vi leser om det i oppenberingen 12:20. Han kleier brødre okkara natt og det. Han kleier okkara. Men Herren viser sånne nakla mest hendelse. Øysten hese sindene er bøtt for Jobb, kapittel 8, så ikke at øysten er at sine gods, som er englene, kom for å ha seg til gods, og her i midtelen, øysten Satan. Så han hever en inngång, han kan komme her, og han brukar det til at akkæra og så videre. Og her som før, nå tar brukte han at det kom til Jobb, til å spotta Jobb og si, ja, Jobb, han tilbyr det til bare til at du giver noen at Lars Åknar så videre.
Men han gang til ha sett til gods. Himveien, så leser vi at Satan, han reist. Jakob sier, stande djevelen i møte, skal han flytta fra tikkun. Så han reist god, og mått hans herre, og jeg minnes ikke hvordan sangen akkurat, men heter av godsbaden av knøven vant det den største rasslan som Satan kan møte. Så vi til god undergiven, men stande djelen med og skal han flytta fra tikkun. Og også om framtiden til Satan, nevnte jeg at enn har han gang til god, til å ha sett jansere. Men framtiden til Satan hentan, som vi leser om i Matteus 25 og 41, og så i Åpenbaringen 20, vers 20 tar vi til gjørst. Altså, jeg færre borte fra meg til banna av en evig eld som gjør det til røya djevelen og enkelen hans herre. Og i Åpenbaringen 20 så gjør vi til sånn her kjekkveren som lover svavel i eldet, at her vil Satan kastet over. Så framtiden til Satan hans virke her, og så sier vi i Åpenbaringen 20, altså vil han bonden i 1000 år, og vi så løst til at det stått av tog, og så kommer endelig domer hans herre, som vi leser i Åpenbaringen 20, og frametten. Så det framtiden til Satan, og vi sier også at han vet det, og det har nevnt også, han vet at togene stått, så han driver av, det var sagt som han oppmuntrer til åkken, om jeg vet også skulle drive av at henne herren. Så det Satan og enklar hans herre her. Vi leser i Åpenbaringen kapittel 12, Tjei, og vers 4 om hentan Bardeia, som vi ved Mikael, at Bardeia var i himmelen. Dretjen og enkler hans herre Bardos møtte Mikael og enkler hans herre, men det var ikke menter, og det var ikke funnet han i himmelen, og det var kortet ut ur himmelen. Det det som hendte i Åpenbaringen kapittel 12. Og her sier vi øyne et annet nevnt, og det vers 4, og i vers 6 Bardeien, og vers 4 sier vi det hele hans herre drev triingen av stjøtten himmelsens visser, og kastet her og hjørne. Så til nekker enkler som har fyllt satane, og i hans herre fatle. Så her Satan gjort opprøster, og så nekker enkler har fyllt den her, så ikke at triingen vi nevnte her, teker hele hans herre visser. Og det var ikke funnet om himmelen langer, og i stedet det er kastet av nye den gamle ormors, kalles djevelen, og så er han som vittløyer, alt det vi da tåsa om. Da vi så kommer til noen bøgnløse ting som enklere gods gjør, for å hjelpe bøttene gods, og verja til og styrke og så framveges, så er det på samme måte vi hesen tjeneren til Satan, enkelen hans herre, og vi så ikke også at det imenska tikkner innanfor dette virksem. Jeg husker at lese 2 brott, for jeg halde det rettelig omboende for dette virksem. Og hvordan tar arbeidet. I Marskos kapittel 5 og vers 8, her leser vi om at det er å som etler andar, etler demoner og tar det virksomhet. Marskos kapittel 5 og fra første verset. Og jeg vil lese til første 16 versene. Da så kjør vi som jeg på ordet her. Marskos kapittel 5 og vers 8. Så kommer det iver om vattnet til land Gerasena. Ærestene er nevnt Gadarena til det samme. Men det hender ikke noe i Matteus og Lukas. Vi det samme som affæren opp på vattnet kom imot i hånden ut ur grøven og med hvor vi øvrøyn anta. Han er tilhalsutt her i grøven og ikke kunne langer binde han. Nei, ikke om det så var ved lunsjon, til han har mengen vært bundet med fødgjøten og lunsjon. Lunsjon har han skratt av seg, og fødgjøten har han slitet sånt og ikke kunne temme han.
Han var alltid bæði dag og natt i grøvenen og i fjøtlen, rappte og mannsleie seg selv ved støynen. Da han sa Jesus lengt bort og rann han til hans herre, kastet seg nye for honom og rappte harst. Kvært har vi evig til å gjøre Jesus sånnerens haksta gods. Jeg tar ikke til øyen god at du pøyner meg ikke. Tog han seg via, fær ut ur mannen og øren i ant. Ta spurte han, hvordan øyde du? Han sverre i honom, ligge i øyn navn mot, du vet og nekver. Han bønner han jo ikke å reka ta bort, heiane av løy. Nå la her ved fjallet størst svinafylkje og at, og tar bau og han, sendte okkene svinene, så vi kom fære ut til. Han gav dem løyve til til, ta fære henne øren og andane ut, og fære svinene. Og fylkje en 2000 i tale, støtte seg ut av bakkene i vattnet, og drukna i vattnet. Men svinehirene tog til bans, og fære og satt og fra til inn i stenen og i bygden her. Og fylkje for ut av suttje hva det var i hent hei. Ta i den og kom til Jesus, så til han, og setter hei veri av ytlen Anton, som ligger i øvnen over i ui, sitter ui latnan, og viser sjálvan, og til øtta av oss. Men tar det seg høtt og søtt og tar meg fra, hvordan til hei gingis vi honom, og setter hei veri av ytlen Anton, og om svinene. Ta fyrir hei, at bygge han om å færa borster av løyen svin. Jeg har ofta fest meg ganske mest ved det, at jeg bør færa borster av løyen svin. Han var kommet her, og har løst en veldig antropløyka fyrir deg. Men det som vi legger til merkes her at her rikva av ytlån Anton og i hesson personen. Det er å lese om disse personene som Jesus møter som sett av ytlån Anton, så synes jeg at det er imest hvordan tar avvirskende personen. Og her tås vi ikke om nekra salarsjuk eller nekra såver. Det er bøgnleis tar og en ytler ante, ytler en demon, som jeg bruker året, kommer inn i en person og setter han. Han vil sette det. Og hver så jeg vet at som er deg, som er først tala, som er folk som Jesus grøyer, det ytler anten, han kastet det rundt, men det var ikke skeia, og anker annan røyner det ytler anten skeia personen likamlig, ved at kaste han i eld og så gjøre. Og her som personen her, han får en utrolig styrk, fysiska eller likamlig styrk. Så ikke han er slett binda. Og et avhåverst har så Jesus møter hon. Det er at han ser Jesus lengt borster, og vi kan ha i hodet, etter åren tjeneste Jesus er så kjent, og Jesus har sagt så opplyst hvor han var. Hesen, etter andre ligger i øyn, han kjenner Jesus. Altså, hvert har vi til å gjøre Jesus sånne saksta gods? Vers 1. Jeg tæst i øyen god at det pøyner meg ikke. Altså, han vet til at han vites et eller annet hva stendet tar man for fremme. Og her er han ikke gjør at han må akta herren. Han er lengt om for å ta myndelig og tikk sjåvande. Men så bønner der herren, og vil jeg merke til, ikke er reka tar bort heian i alløy. Vi skal få lese til 18 som Jesus sier i Lukas 11. Men vi kan bare minnes det. Ikke reka tar bort heian i alløy. Og så spyr jeg der at om det ikke kunne fære i svinen, så gjør det til, og svinene til lepet av bakken og drukne av her vattnet. Så ikke er en ytterlig anden, han setter personen, og han teker valgt i ånden, men tar kjenne Jesus, tar kjenne sine framtid, tar vite hva han er, og jeg tar marskeier på forskjellige måter. Men tar vilje ha et likammer i. Tar det ikke er menneske, så vi kan si om ikke annet et ord. Hvis vi nå kjøtt ble jeg opp til Lukas kapittel 11, og lykke takk at vi i hese sambandet. Lukas kapittel 11, og vers 14. Han reker ut en et eller annet ante her som han malleser, og kanskje leipa det første om. Og så er det til, så det er inni, at det er som nøvnet til Satan, så sier det at forklaringen til han er at han hever jo høvdingen et eller annet, og tog kan han ordne et eller annet ut. Men Jesus skrev fra at det virker slett ikke, og på at han mater han. Han sier vidt av vers 16, hvis jeg strøy og kommer i huset ved seg selv, så fettler det. Så Satan for jeg strøy ved seg selv, så ganger det til grunn der. Men
reker jeg ut til når ytterlig andar, i vers 20, og vi finger gods, så er rujtje gods kom til tikkere. Det kommer noe avhverst. Og Jesus kan si at han grunngjør for det, at dette er ikke vi satna gjør, dette er god som gjør dette her. Men han sier, vers 1, ta i hin sterske vapna hvor heldur vakt og gærsøyn, vær til som han øyre fri. Men ta i øyn som sterskare er enn han, heldur av han og vinner han, teker han fra hånden bæg vapn, og herklæje alt og han løyt av, og skifter sontor fangen, og han har tidsi fra hånden. Og så vers 24, ta i en øren i anden er fern ut ur menneskene, og ganger han av vattlesen støvån, og løyter etter kvile. Ta i han da anka kvile finner, sier han, jeg skal for atter husmøyt som er for ur. Ta så kommer atter, kommer heier, ser han at det er sjåp og prøyt, ta for han av sted og teker vissa tjei andar som verre er enn han sjálfur, og tar så farner inn ved å ta byggvandet her, og et 17 kjøtte menneska vil verre enn et fyrra. Hva er det som Herren sier her? Han sier, skal han ytterlig anden fære ut, så skal det være en sterskare myndeløyke som reker han ut. Og hvis han sterskare myndeløyken så ikke flytter inn og teker bostad, ja, men så er det jo klart at det ytterlig anden, sammen med øren, er fære inn atter her. Så vi så ikke seg her demoner, eller så ytterlig anden, tar vilja teka, altså seta folk, tar løyta etter lika man kan si at det så er sånn, tar løyta etter seta folk, og jeg som føler så ikke at enda svinne var bedre enn anke. Så det var så ytterlig anden, ytterlig demoner, så ikke vi særlig samband vi hettar. Og det er så østene ut til at han insisterer i stenen. Det var lese i Daniel profetet, 8, 9, og her, og så ikke jeg vet at det er som bare dagen, at det er høvdinger, det er ønt og høvdingene, det er myndeløyker, eller tikkner satans, jeg vil lese om høvdinger Grikkalands og høvdinger Perserakong, som han må bergast vi, da han fyrir steg etter. Det å si at tar østene avhåver i økjøn, seta økjer eller være mer virkner og i økjer, og det er alltid jeg vil østene suttja døme om og i det. Så hvis vi lykker se at dette vi tikk noen opp, så leser vi i Kolossebrevene 2:15, som vi kjenner så vel. Kolossebrevene 2:15, at han hette ta i Herren Jesus døye av krossen om. Her leser vi at han, Kolosserbrevet 2:15, han er våpnet i tikknene og valtene, og gjør det til skammar for egen aldra ta han av krossen og visste seg som sier Herre i uttøym. Til å si at vi skilja, akkurat som vi har enklen gods, at har hava myndeløyker og tikkner, og imenske oppgaver, og så framveges, så er det øysene til Satan. Så vi har så her tikknene og disse valtene, men at Herre Jesus, han er våpnet i tikknene og valtene, han gjør det til skammar. Ta en av krossen og visse som sier Herre i uttøym. Og da det så kommer til disse imenske funksjonene, eller imenske økene som disse tjeneren til Satan virker i, så tror jeg vi tar kommer til disse her demoner og tar et eller annet her, at det var kjent i Israel ta. Tar visst om etter, og sjån da Jesus kommer, og tar kjenner Jesus etter, og han rektor ut, og så gjør. Så disse englene, eller at ta seg om, tar englene som er fallner og fralser, så tror jeg vi disse imenske tikkene og myndløkene der hava, og imenske økene som tar ui. Og hette tar som er fallner og fralser. Så kunne vi kanskje spyrja hva så vi en menneske som sett ut alle til Herren, som enda fatt, godt spatt, hvordan er støvann til åkken, hvordan er vi utsett i sånn her. Nå leser vi om den her. Jeg har alltid at Herren er langt og kan si, visst hva det er vi hessen, at den sterskere er kommet inn, og tidligere er jo sånn husen nå som mynten er, eller hjerteokkere. Men vi så ikke at Paulus sier i 17. Korintbrevet,
kapitel 12 og vers 16, at hon var given tornor i holdet. Ikke satans, at han skulle slå han, men Paulus visste akkurat hvor. Det var for at han ikke skulle gjøre seg stauran, altså stoltan, av de høve åpenberingene finnes Paulus. Han finnes veldig åpenberinger. Han møtte herrene ved til Damaskus, og vi så ikke at det som han skriver, hvordan herren er åpenberendes tingen her, som vi så her finnes. Og alt dette kunne jo være en årsøk til at Paulus ble stolter, og kan si, holdt han seg helt, ja, men han vet ikke fram om noen annen, av alt som høy åpenbering. Så vi så ikke at god løvde i hæsson, men dette har vi likam i å gjøre. Dette var en likamlig tropoløg, og jeg sa likam. Dette er ikke vi hans sal og andalige løv å gjøre. Og vi så ikke øsne at disse andre tikkene der, og så gjøre, gjøre motstøve, som nevnte Johanne, alt det positive som enkla gods gjøre, gjøre hese motsagt. Og Paulus nevner så middel anna, og jeg sa tjeneste for Thessalonika 2, og han sier, jeg er kommet til det kan ta, men jeg ble av Satan. Og så kom det huske at kanskje øsne god kunne bruke til og tog skrive i han, for Thessalonika brev, og så gjør. Men vi så ikke at tar virksomme, at tar veldig mått og kunne gjøre nek, men jeg vanlig at vi så ikke at det er avmarska. Det er avmarska. Og det kommer til å godt spatt. Stedet er opptidget. Det er ikke plass til noe annet. Men vi kunne bli avvirket av hæsson. Og i hæsson førende så var det løft. Paulus i hæventan hæsa likamlige av bjørnsna. For jeg halte nere i stoltløyka. Og i tjenestene mest jeg motstøvende, men han gavst ikke for det. Han var for å ta, men så helt han av fram. Om vi lykker nemme syndevisar enklander som er i fallner og i landsjon, så løser vi det gjerne dette som sagt når Persbra 2,4 sier at hvis enkland synder var, at Gud ordde jo ikke, altså han sparte ikke, eller han gjør ikke noe undantak for det at det var enklar som synder var, men også tar finnes en død. Og i Judas 6, Judas vers 6, jeg leser vi at disse enklaner som helt ikke fast ved tiggsøyna, men gav opp som egna bostad helt enn fasten i evig landsjon under myskren til dømen i større det. Det vil si at vi så ikke at det er noe annet enn det som tar Satan til opprøster, og han teker så enklene visser. Og når opprøsten til Satan har vært, i alle fall heter vi hent tar i Eva ved frøsta, og Adam Eva til fettla og synda. Ta i fattle færre fram, og Jesus sier jo øysene, Lukas 12, at jeg sa Satan fattla av himmelen som snarljøs. Jesus sier, se til dette var fram. Men så leser de etter her at det er helt ikke fast ved tiggsøyna. Og det verset som kommer på en atterne, og det er det samme til Peter, han sier, som løyes er Sodoma og Gomorra og bøyene her undan om, som er samme hatt som hese, driver hår, og gjenk etter fremmeden holde, sett til 4 døme, ved til at han løya avvekseld straff. Så her taler han om noen enkler, som har ikke helt fast ved sine tign, eller som bostad og sine tign, men faren er fra tog, og har gjort en synd, og til å lese hver skjei her, så husker jeg at det neste som renner i akkurat hoa, det er det som leser om i 1. Mosebok kapittel 6. Og for togene skyld, for at jeg synes ikke at jeg er her, men vi leser her om disse her syne gods, som så at disse menneskedøttene var så vekre, og vi leser at det tog oss her koner som de liste, og at det er kommet tørre
var størst, og da vi kan at han nærmere så vid at det var ikke bare ta som styrke og støtt likamlige, men det var en øyelig ønskaper som kom av sånn her. Og utslutt var at Herren, han let vattflåna komme. Og så gikk alle hese til grunder. Og her leser vi i vers 4 og i 1. Mosebok kapitel 6, etter samme år i atter godsinner, hva er så til? Hva kan det være? Og det kan det til. Vi kan gjøre det på imiske måter, man kan si at hva det har nevnt, og så gjør hva så tøytningen er, og så framveges. Det vil vi melde det kan til å gjøre det hvis det var støyt i. Men det er greit, vi kommer ikke om til at her taler om at her er det enklere. Det er samme året som er brukt, just samme år, og i Jobb kapitel 8, om sine gods, som kommer her og tar Satan øsne kom. Så vi får at her atterljøve at disse enklene, at det er noe annet som hentet til høymålen til å Satan til å skille fast tidssynet, og det er gjørst disse her rævlige gjerne, og så er det dømter, og tar sitte faster, tar og ikke frelse til så fallende englene som sitter i lunch. Så kom spyrja, ta det også om alt det her som han omåkner, så er englene, og demoner, så er teknene og veltene, og så var jeg kvært, hvordan kunne vi så være og hva skulle anse etter? Vi leser om verje okkara av imisk støvån, det er nekvers, lykka fra, jeg vet ikke hva vi skal begynne, men så tenker jeg til Salm 119, han sier han, jeg ga meg år til hjertet noen, så skal jeg skynde med det til her. Så til langt her og et fingerpøyk, og så gjør det. Men i Efesos brev 6, og fra 2 til 8, har vi hilden ut av vokst på etter her, kanskje vi tar bråte som av øyne steg lyser vel hvordan verje okker er, og hvordan vi kunne verje okker. Han sier, og så gjerne, være sterk og i herren og i kraft veldes hans herre. Hvis det er her vil det styrke okkara, nøyt okkara orske og tog, og løyt til hans herre, han sier, være sterk og i herren og i kraft veldes hans herre. Det er kraften som hører til hans herre. Velt. Lete tikkun og i ødel herklar i gods, så tykker han ment av standa tikkun med å svika alle på en djevelse, så legger mest til det. Det er ikke allop mantelmann, det er svika allop. Og bardein stender ikke ved blåa holdt, men ved tikknene og veltene, vi herrar hemsens i som myskre vi andre her ønskaparens, og i himmelrom. Så ikke det, her nytter ikke noe vanlig ambo til av våpen. Og vi kjenner det her brått så vel. Og tog seg færre i ødel herklar i gods, ikke i teg til dama best, færre i ødel, så kan man mente at jeg er medstøve. Og gyrt om lentene ved sannløyga og letene brinner rettvisene. Sannløygen til dette beltet til bant atlan herbunene kjær sånne her romverjene og sama. Hvis jeg mister beltet, så får alt hitt av leie. Og han tar seg om kjølter og troarinnar. Det er anker som sagt her at omvælingen av kjølteren hon får fram og har en bardeia. Det er for sant for å omvæle kjølteren, at omvæle hålene og skreiene ta i bardeien det gjør vi et åren, og til atter etter, det er sterske herren. Det er ikke kjalm frelsen der, og så er andan som er årgods. Og byan til andan øyne hver tog, i alle akattlande bøn, åreversen tog jo alltid avhaldende byan for øtlen høylov. Så verja okkar møter øtlen hæsson. Vi kan nøyde imisk år for det her, vi tar sånn om en herbjørna. Vi kan også ta seg om det på annen måte å si at til nekka vi nøyde antallet vid og skil. Av årverken, til hvert utsetter vi okkon 4. Vi kunne ikke være ergångt, og nei var ergångt. Vi vet hvordan det er at vi ikke verja nekka som er vire, eller hos okkara, ta en handel ståndje om kvalitet, så vil det dittene lastar, og han ikke slipper inn. Hvis jeg fast bare kan gynge ut og inn, så vil de okkar være bort og stjåle så gjør. Og det er det samme vi okkar andalige løyve, det var dyr, som, jeg vet ikke om jeg kan si, vi glemmer å lese
eller ankt i galøsene stod åpner, eller leta opp, og kanskje ikke også om vantan ut. Og vi kunne nevnt imest, men alt det tar jeg vidt føle at dette gjør nekka vimme, og som jeg tenker åpenløs, jeg vil halde dere fra. Så vi kan si at alt dette som har vi okkultisme å gjøre, Bibelen avgjør en nekv onda. Jeg vil ikke utsette dere fyrtøy. En personer som ikke er herren som frelsere, han i stor vanta for øtlenesen der. Og en tryggvante kan utsette seg for trobløkene hesson, men vi har ikke skilja hver stater, vi øya halda kom bort fra øtlen sårene. Vi kan si at vi har en vanlig skipan, hvordan vi drøt jo selv, og så gjør det, og øyre vet at det er samme antallet. Jeg vet, til noen ting vi anser etter, ikke gjøre, noen ting vi lukker fra, og så gjør det. Og vi har en veldig verdig. Vi løser begynner vi om hvordan Elisa sier til henne at rast ikke tar og vi okkon flere enn tar vi tøym. Og vi kan lese flere støv og i Nye Testamentet med til hvordan han greier fra Jesus i selv hvor ingen kan ryve nekker når håndmående. Og Paulus sier at ingen kan skilje okkon fra kærlighet av Kristus her, og så gjør. Og er god vi okkon, hver kan være med okkon, og så fremvis. Og så ikke at det er ingen ivig om for en parste videre og hver vinner, kan man si. Så til dette er vi at være viser i okkara liv. Og han sier, rast ikke tøyr vi okkene, fløyren tøyr vi tøymon. Og Herren sier så at han som har givet meg denne seien, i hans 2020, er større enn ødel, og ingen kan ryve nekker hånd færsmåens. Frelse okkara, hon er trytja. Det kan ingen makt. Ingen kan gjøre nekker vidt her. Så skal det være sterskere. Som Jesus har grøtt for seg fra, at det blir til. Det er den sterskere som vinner. Og så bare tammer at han har en veldig trykkløyke. Så å være badengås og kjenne han som sin personlige frelsere, det er det tryggeste stedet, det sikningarrygeste stedet vi kan være som mennesker. Og også at disse lyftene vi da finner, om det er sikningar og så enklene som tjener okkon, og alt dette er veldig at han om okkon. Samstående skulle huske om at vi tar en møstøve mann som ikke er teka etter imiska fra okkon. Kanskje er det han ønsker at å lette akkurat tjenest, og vet ankersvekkene bliva atterhilden eller tarna i akkurat tjenest. Men Herren er han som har sikra og sier hans her okkara. Så med Herren sikna okkara alt sommål, med det og årse til okkara. Det er bare å ja. Fær himmel, takk for jeg sier tøyen, jeg sier okkara her. Takk for at Angie kan røyve nekken håndtøyen her. Og takk for at vi kunne være stersk og styrke tøyner her, og styrke veldestøyens. Sikna øyne kvann herre som har lagt øyre til herre, og sikna til året her, leta bare rykan avvokst og gjørsten okkara herre. Da ber jeg ved om herre. Amen.